Hvis jeg vet alt om deg, alt som har skjedd i livet ditt, alt du har opplevd, så vet jeg fortsatt fint lite om hvordan du har det. For det handler kanskje ikke så mye om hva som treffer oss, men mer om hva vi velger å gjøre med det, og hva det skal få lov til å bety. Det jeg ofte får tilbakemelding på, at mennesker i salen ikke bare har hørt en sterk historie, men at de også har fått noe konkret som de kan bruke der hvor de i sin hverdag. Om det at de har det vanskelig og trenger å mestre tilværelsen. Eller om det helt i andre enden av skalaen, og de ønsker å prestere og få til noe ekstremt.